Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hallå Bergen. Mitt kära Bergen. Hej. Har du det bra? Det var bra. Välkommen till konsert. Vi är Somebody's Quartet. Och dere är så heldige att få höra Søren Gemmer på piano. Dere är inte fullt så... Nej, dere är också väldigt heldige att få höra Paul Hinds på bass. And all the way from Copenhagen. Jag förstår inte norsk. Andreas Friland. Jag har utgitt en ny CD, den heter Monsters. Mitt namn är Svein-Rikard Mathisen. Mange tack, mange tack. Och dere hørte en fra den nye och en fra den forrige. Nå fortsätter vi med lite nytt material. Thank you.
Thank you.
kosa dere dere. Så bra da. For vi funderer på om vi skal spille en siste låt for dere nå. Ja. Dere kan jo, altså, det lønner seg å klappe sinnssykt mye etter det siste numret. Spiller vi kanskje en til. Og så en til. Vi har sykt mye låter, men vi har ikke lyst til å oppholde dere alt for lenge. Less is more, er det ikke det de sier? Så vi spiller da The Man in the Fridge. Simpleton, The Man in the Fridge. Kjøp plata da. Tusen takk for oss. Thank you.
Dere har hørt fantastiske Søren Gemmer, Carl Hins, Andreas Bryland. Vi Somebody's Quartet. Kjøp platen. Tusen takk.